Kjære fans, tusen, tusen takk for at du følger med på meg, Jan Ove Ottesen. Men nå til høsten, da kommer det noe nytt du må følge med på. Så dra ut ledningen av din telefon, og så ingen ringer lenger inn, og ingen ringer lenger ut. Du i tvil, så kast mynt eller kron, men i alle fall se på Jærbladet sine heimesider. Der får du Jæren rundt med Brix Grevinkland, Tore Kolstad og meg, Jan Ove Ottesen. Tusen, tusen takk, folkens.